Nå er du skitten, buddy. Hæ? Hva sier du? Skal du en tur i dusjen, eller? Skal du i dusjen? Nå, vet du. Nå blir det dusj, vet du, buddy. Sånn er det når du flyr ut i myra. Da er du ren og pen igjen. Og du er jo flink, da.